Det kommer en tid i livet ditt når du må ta et valg. Det mange valg å ta, men det her gjør deg glad. Det mange som vil ha jobben vår når vi to godt forstår utfordringer vi vil ha, for arbeidsgleden bra. Vi jobber i et team hver eneste dag. Yrkestolthet råder i vårt fag. Vi har trua og bebua et yrke som gir glede. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Og vi vet vi gjør en forskjell for dem som trenger det mest, ja. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Kommuniser, observer, faglig kunnskaper, kreative voksne, rollemodeller, gode lyttere, humorspredere, selv ironi. Lær gjennom deg, gjør barna bra. Givende samarbeid, kreativitet, sortere seg, grensesetting bruker jeg for å oppnå det jeg vil i et herlig samfunn med barna. Kom, bli med, du får se hvordan brua får det til, yeah! Vi jobber i et team hver eneste dag. Yrkestolthet råder i vårt fag. Vi har trua og bebua et yrke som gir glede. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Og vi vet vi gjør en forskjell for dem som trenger det mest, ja. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Lær gjennom leik, gjør barna bra. Observere, skje, få det til. Bli noe med hver sysselere, så blir det givende. Et yrke som blir glede. Et mål man har, et grep man tar. En pedagogikk som blir. Det er det jeg sier, bua. Et yrke som blir glede. Bua, et yrke som blir glede. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Og vi vet vi gjør en forskjell for dem som trenger det mest, ja. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Bua, et yrke som blir glede. Gjett om vi er stolt, ja, for den jobben vi gjør nå. Og vi vet vi gjør en forskjell for dem som trenger det mest, ja. Gjett om vi er stolt, ja,